Ja, da står jeg ut med en stor trailer her, og hvem er det jeg har æren av å snakke med nå? Nei, det er sjåføren, Arnt Elvebø, som kjører den smøretraileren til Norsk Skiforbund. Rundt på alle verdenskøbrennene og henne. Ja, og deltar du nå i smøringa da? Nei, ikke smøringa, men alt annet forfallende arbeid med hjelpes. Hjelper noe til med teamet, med alt som er muligheter å gjøre. Det blir jo litt lenge å ligge fra torsdag til søndag uten å gjøre noe. Jeg er jo veldig skiinteressert, så det er jo virkelig fått en drømmejobb, synes jeg selv. Har du gått noe på ski selv? Ja, i ungdommen så gikk jeg jo litt på ski, men bare lokalt. Og litt sånn trim i voksen alder med turrein og forskjellig sånn. Men det her er jo en opplevelse å få være land med verdensstjern rundt i hele Europa. Ja, hvem er det som benytter her bilen? Det er de norske langrenn, dame og herre. Og det er jo smørreteamet da, som smør skien for dem, og de er jo en 13 mann som har postet inn i dem. Og fullt opprigget den her, så er han jo en 60 kvadrat inni. Og der har de alle smørrestasjonene og alt av ski og utstyr. Er det spesielle smørre for hver løper? Ja, de har sine faste. De har sine faste smørere, løpere. Ja, men da, ja, det skjer jo her, det er jo liksom toppene i Ski-Norge nå da, som er på hele siden her. Og hvor lang er denne bilen? Han er 17 meter lang. Ja, og så går han og slår den ut når den er parkert. Ja, så kjører du veggene ut en meter til hver side, og da blir det jo 60 kvadrat inne. Så kjører du ut bakklemmen, så han er egentlig en ca. 22 meter sånn som han står nå. Det var jo voldsomt. Ja da, det er skikkelig. Men 17 meter er det liksom lengden for å få lov å kjøre omkring i Europa. Så hvis det hadde vært lov å ha et større bil, så hadde de hatt større bil? Har han sikkert vært litt større, ja. For det ser ut for at plass, det trenger vi. Og det er fullt opprigget med avlufting og alt, så de har det kjempefint med luft og, ja. Slipp å stå i noe gass og røyk hele tiden. Alt kjøres ut. Og så ser jeg det at det er nok og mye merket med Aker her. Er det stort sett dem som har betalt kalaset? Nei, jeg skal ikke si så mye om akkurat det. Det er nok ikke med på ord, men Aker er vel med i sponsing, altså. Det er vel sånt. Pluss flere til. Hemmeligheter er at du... Det er noen bedriftshemmeligheter! Hæ? Nei, de er vi ferdige med nå. Var det noe spesielt du tenkte på? Neida. Jeg har gått over til Trubar selv, ja, så ja, men jeg behøver ikke så mye sånn... Men det er viktig at noen ikke kladder også. For Reggevisjon, vi sender på kabel. Regge? Reggevisjon, ja. Ja, historielager eller noe sånt. Utesko? Ja. Jeg hadde faen da joggesko. Du har overtrekksko. Jeg har overtrekksko, jeg er litt pissblød. Hæ? Hva har gitt det? Sånn, så du kan jo. Her har jeg sett det. Du, her har jeg, står jeg med en smører. Hvem er du? Jeg heter Kristoffer Moan. Ja, og du er fra? Fra Leksvika. Og du smør ski for? Nei, det er for landslaget da. Jeg har ikke noe utøveransvar. Jeg jobber kun med gli og struktur. Det dagene mine går med det. Men har du noe med dere kommende Leksvik-stjernene da? Ja, selvfølgelig. Det er jo jeg som er grunnen til at de er med dere med i dag. Ja. Nei da, det er ikke det, men det er mange som er med å støtte opp dem. Så det er et godt miljø rundt dem. Mange personer som har skapt et godt miljø, og således klarer du å få fram noen som er i toppen da. Altså, nå har du en drømmejobb her. Ja, det er drømmejobben, og vi drømte om i mange år, så det er en drøm som har gått i oppfyllet. Følger du den her bussen her? Ja, jeg er med på alt det som heter verdenscup nå i hele år. Så er det stort sett hver helg ut og smør. Ikke bra? Ja da. Er det noe sånn hemmelig cocktail du lager, eller? Ja, det er det hjertehemmelig. Jeg ser du bruker. Jeg trodde dere klistret du bruker der var liksom bare for turister og vanlige folk. Ja, det her er bare å gå i butikk og handle her.
Nei, det blir jo et veldig tjukt lag, du... Ja, men det skal være sånn, det her. Det må jeg. Kom her, forsøk. Det er min lykke av det her. Jeg ser du bruker tommelfingre når du drar ut over. Er det noen grunn til at ikke du bruker restart når du varmer med noe sånt nå? Jeg varmer i håven, og så varmer jeg igjen på slutet. Jeg er ferdig med det, så da varmer jeg igjen. Ja. Du høres ikke helt trøndersk ut. Hvor kommer du fra du? Ja, jeg er fra Sverige. Ja. Er kameraten din her også, han hørte svensk ut av den. Ja, jeg er fra Sverige også. Er det noe sånn arbeidsinnvandring, eller er det... Bilarbeidskraft her fra Sverige. Eller er det på grunn av spesialiteten som skysmører? Vi får tro at det er det, ja. Man vet ikke. Det er vel at de vil ha noen å skoje om her i Thailand. Ja, så noen å skylde på? Ja, visst. Hvis det går galt? Ja. Jeg synes vi legger på tjukke lag, ja. Ja, men det, vi skal rense det her når det er klart. Hvor mange ski smører de til hver deltaker her nå? Det var litt, men en 3-4 par, tenker jeg. Det blir ikke vanskelig å velge da, men det har ikke vært bedre å få spurt et par også. Vi skal gå og teste dem, så kommer jeg ut med den andre. Ja, ja. Det hjelper deg. Ja, selvfølgelig. Nei, vi rekker dette akkurat. Det er for å gjøre sånn. Men det er opp til skigården å velge med hvilket par. Ja. Nå prøver jeg disse skiene, som vi har smørt litt, som å velge den beste paret. Jeg snakket med en Eldar, og han sa at han skulle vinne. Hva følger med deg? Ja, hvis han sier han skal vinne, så får vel jeg bli nummer to, ja. Nei, jeg tror han kommer til å være kjempesterk i dag. Han trives sikkert i den type. Han er litt bedre staker enn det jeg er, så her er mye staking. Men jeg skal kjempe med den på klør, jeg, for å prøve å ta den. Men sist lørdag var den uovervinnelig, så jeg får prøve å være litt nærmere i dag. Koet like hardt. Nei, jeg skal prøve å holde en litt rann, kanskje. Vi får se. Vi får se.